Ok, folkens, jeg har blitt bedt om å oversette denne talen til JFK, John F. Kennedy. Og jeg er egentlig på ferie, så det passer litt dårlig, men jeg har gjort så godt jeg kan. Så nå skal vi starte den opp, da lar jeg den gå i bakgrunnen mens jeg prøver så godt jeg kan. Og lese det han sier. Da bare skru ned volumet litt her, og så kjører vi i gang. Skal vi se, vi kan få lov til å høre litt da. Sånn. Skal vi se. Ok, da kommer vi inn. Hører vi noe som helst da? Ja. Damer og herrer, hemmelighet er avskyelig i et fritt og åpent samfunn. Og vi er, som et folk, iboende og historisk i opposisjon til hemmelige samfunn og hemmelige eder, hemmelige møter og samlinger. Og vi bestemte for lenge siden at farene ved ugyldig og unødig ekstrem hemmelighold av viktige fakta utgjorde eller veide tyngre enn grunnene oppgitt for å rettferdiggjøre det. Selv i dag er eliten verdig i å stå imot trusselen av et lukket samfunn ved å imitere dets vilkårlige restriksjoner. Det er liten verdi i å forsikre overlevelsen av vår nasjon hvis ikke våre tradisjoner overlever sammen med den. Og det er en enorm fare at kunngjøringen av behov for økt sikkerhet vil bli fanget av de som søker å utvide dets betydning til grensen av offisiell sensur og hemmelighold. Det har jeg ikke tenkt å tillate i den grad det er i min kontroll. Ingen medlem av min administrasjon, enten ranken er lav eller høy, sivil eller militær, skal tolke mine ord som en unnskyldning for å sensurere nyheter eller hindre dissent opposisjon. For å dekke over våre feil eller holde tilbake fra folkefakta de fortjener å vite. For vi er i opposisjon rundt i verden av et monolittisk og hensynsløst konspirasjon som stoler på begjæringsmetoder for å utvide det sfære av innflytelse, av infiltrasjon i stedet for invasjon, på underminering, oppvigleri i stedet for valg, på skremsel heller enn fritt valg, på guerillakrig om natten i stedet for hærer på dagtid. Det er et system som har ervervet voldsomme menneskelige og materielle ressurser inn i et konstrukt til et svært sammenknyttet og effektivt maskineri som kombinerer militært, diplomatisk, etterretning, økonomisk og vitenskapelige og politiske operasjoner. Dets forberedelser er hemmeligholdt, ikke publisert. Dets feil er begravd, ikke overskrifter i aviser. Dets dissidenter er fortiet, ikke hyllet. Ingen er stilt spørsmål med, og intet rykte er trykket. Ingen hemmelighet blir avslørt, ingen president skal frykte folkets skrutinering, granskning av sitt program. For med gransking kommer forståelse, og fra den forståelsen kommer støtte eller motstand, og begge er nødvendige. Jeg ber ikke om medias støtte, men jeg ber om hjelp i den enorme oppgaven ved å informere folket, elektoratet og å alarmere det amerikanske folk. Jeg har komplett selvtillit i responsen og hengivenheten til det amerikanske folket, innbyggerne av nasjonen, når de er fullt informert. Jeg vil ikke hindre kontrovers hos deres lesere, men jeg velkommer det. Denne administrasjonen vil være ærlig om dets feil, for som en vis mann en gang sa, blir en feil, eller en tabbe da, blir ikke en feil før man nekter å korrigere den. Vi har til hensikt å ta fullt ansvar for våre feil og tabber, og vi forventer at dere påpeker det hvis vi går glipp av de. Uten debatt og kritikk kan ingen administrasjon eller nasjon være en suksess, og ingen republikk kan overleve. Det er derfor det Athenian Law er utropt høytidlig som en forbrytelse, at ingen borger, innbygger skal krympe fra kontrovers, og det er derfor våre rop er beskyttet av det første tillegget i grunnloven. Den eneste forretningen beskyttet av grunnloven.
Ikke for hovedsakelig å fornøye eller underholde, eller for å fremme det trivielle eller det sentimentale. Ikke for å gå eller gi folket det de vil høre, men for å informere, til å vekke opp, til å uttrykke farer og til å reflektere. Og våre muligheter til å indikere våre kriser og våre valg, til å lede, forme, til å utdanne og noen ganger tirre til sinne folkets opinion. Dette betyr større dekking og analyse av internasjonale nyheter. For det er ikke lenger langt av sted og fremmed, men nært og lokalt. Dette betyr større oppmerksomhet og forståelse av nyheter og forbedret sending, kringkasting. Og til slutt betyr dette at myndighetene på alle nivåer må møte sine forpliktelser og gi best mulig info utenfor den smaleste grenser av nasjonens sikkerhet. Og så er det til trykkepressen, til opptakerne av menneskers handlinger, opprettholderen av samvittighet, kurereren til hans nyheter, som vi ser etter styrke og assistanse, sikker på at med deres hjelp kan mennesket forbli frie og uavhengige. Ok. Da var det spilt inn. Ikke noe særlig proft, men ok, det får duge. Da sier jeg takk for meg. Ha en god dag videre.